jo bli veldig spennende. Oliver har gledet seg til dette her, og det har jeg, det har jo jeg også. Gjør så godt du kan. Elsker meg, så lar du meg vinne. Ja. Baba, bare så vei, så har du alt å ta. As soon as you are sitting in the car with an helmet, he's not your father anymore. I know. He's your competitor. Yes. You know? Yes. So into our all-wheel drive semi-final. It's an all Solberg all-wheel drive semi-final battle. Here we go. Petter Solberg, Oliver Solberg, it's dad versus son. Jedi versus Padawan, if you're a Star Wars fan, right? Kun noen hundredeler skiller far og sønn, men det ender med seier til senior, som tross alt har flere års erfaring på bakken. Jeg var helt enormt for deg. Like a thing! Helt fantastisk. Jeg var nervøs. Jeg var faktisk litt stressa. Det var så vidt. Han har jo den tiden, vet du. Selv om Petter fortsatt er best, har ikke Oliver gitt opp håpet. Can I win next year? I would have beaten my father. Oh, yeah. Dette er jo en bra læring, en bra erfaring. Right, det var så vidt han slo meg der, og... Nei, var så vidt det jeg slo meg. Var så vidt at du slo meg. Ja, du fikk penalty. Ja. Ja, men uansett, det var helt fantastisk. Det er viktig så at vi kjørte bra løp, og kjørte kjempebra. Ja. Og taklet alle de problemene du hadde, så... Ja, det var bra. Jeg er veldig stolt av det, vet du det.